Det her vel ikke noe god vane. Å drikke melk rett fra kartongen, det tror jeg vi kommer til å angre på en dag. Den hadde vist gått ut på dato og blitt sur. Ikke drikk melk rett fra kartongen. Den kan ha gått ut på dato. Har du merket det? Sånne matvarer som går ut på dato, enten så lukter det fælt, eller så smaker det fælt, eller så ser det fælt ut. Og ting også kan gå ut på dato. Hvis noen går ut med en gammel mobiltelefon for eksempel, ser så snålt ut. Eller klær som har gått ut på dato fra en helt annen tid. Men tradisjoner kan gå ut på dato. Så alt blir bare sånn kjedelig og uinteressant. Og jeg tror også at det å være kristen, og det å tro, at det også kan gå ut på dato. Kristendom kan for noen oppleves som en død tradisjon. Enten kjedelig eller meningsløs. Det ikke sikkert alltid har vært sånn. Men så har det blitt sånn, enten over tid, eller at det plutselig skjedde noe som gjorde at det ble sånn. Jeg husker for eksempel, jeg tror jeg gikk i 6. klasse, så var det noen av kameratene mine som visste at jeg kristen, da, som spurte om jeg lå på kne og ba hele dagen. Det var det de trodde kristne gjør, ligge på kne og be hele dagen. Jeg synes det var komisk. Men det trodde de altså, at det var noen superkjedelige greier som hadde gått helt ut på dato. Og så tror jeg også at de trodde at jeg måtte gjøre en masse ting. At jeg måtte lese i Bibelen, og måtte gå i kirka, og måtte synge. Og så tror jeg de også trodde jeg ikke fikk lov til mange ting når jeg var kristen. Fikk ikke lov til å gå på fest, eller få ikke lov å banne, for eksempel. Men hvis man har vokst opp i en kristen familie da, og er kristen, eller er kristen av en annen grunn, og begynner å føle det der at det er bare noe jeg må gjøre, eller jeg får ikke lov til det, eller får ikke lov til det. Og så blir det kjipe greier. Og da er det jo en del som tenker, hvorfor er jeg egentlig kristen? Og noen velger å slutte å være kristen. Det går ut på dato, rett og slett. Det ble sure greier. Andre tenker kanskje at hvis jeg kristen, så skal ikke livet mitt ha så veldig mye problemer. I alle fall skal Gud fikse opp i dem. Og så kanskje kommer det problemer da som ikke blir fikset opp i. Og så tenker man, Gud finnes ikke. I alle fall så bryr han seg ikke. Og så har man ikke lyst til å fortsette å være kristen. Det går ut på dato. Man blir rett og slett så skuffet. Andre opplever at interesser og venner utenfor kirka blir mye mer gøy og spennende og tar egentlig all tiden. Så det blir ikke noe mer med Jesus og kirka og Bibelen. Det gikk rett og slett ut på dato. Det andre var mye mer spennende. Eller så har man det helt greit uten Gud og tenker, hvorfor skal jeg ta medisiner hvis jeg er helt frisk? Eller hvorfor skal jeg ha med Gud å gjøre hvis jeg egentlig bare føler meg helt ok uten? Og så går troen ut på dato. Man føler man har ikke noe behov for det lenger. Andre igjen synes at det er alt for mange ting i kristendommen som virker sprøtt, så sprøtt, at det kan ikke være sant. Og så mangler man gode grunner for å fortsette å tro på Gud, eller Bibelen, eller gå i kirka. Så troen går ut på dato, for den gir ikke noen mening lenger. Dette og sikkert mange flere grunner er grunner til at flere velger å slutte å tro. Det blir ikke med videre i livet. Man sier, jeg klarte ikke å tro lenger. Det gikk ut på dato. Hei. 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 Det jeg liker med å være kristen, er at man ikke trenger å bære alt alene. Og at hvis man er lei seg eller trist, så kan man snakke med Jesus. Og det som er dumt, er at alle andre forventer så veldig mye av deg. Og at du skal liksom være helt perfekt og alltid gjøre det rette. Det jeg liker med å være kristen, er at du alltid har en å gå til når du er lei deg, eller har en vanskelig tid. Det som kan være litt dumt er at noen folk prøver å ignorere deg eller liksom ikke vil snakke med deg fordi du er kristen. Det som er bra med å være kristen er at du kan snakke med en du stoler på. Og det som er dumt med å være kristen er at du må stå opp så tidlig på søndag for å gå i kirka. Kan jeg få en Bacon King-meny? Ja, hva vil du ha for drikke? Vann med kullsyre. Det kan jo være kjedelig å være kristen da. På søndag morgenen så blir du dratt med i kirka av noen som er veldig gira. Men du har jo fri. Og så vil du spille PlayStation eller være sammen med venner. Men det er jo ofte sånn det begynner da. At man blir dratt med i kirka av noen som er veldig gira.
Jeg vet om en i Bibelen som opplevde det der. En som heter Peter, han har du kanskje hørt om. Han hadde ikke møtt Jesus. Men broren hans, Andreas, han hadde møtt Jesus. Og var skikkelig gira. Og ville ha med seg Peter, så han dro med Peter til Jesus. Tenk hvis Peter hadde sagt nei da. Han hadde jo ikke møtt Jesus da. Og så Jesus og Peter som ble så gode venner. Og det forandret hele Peters liv, det å møte Jesus. Men kunne Andreas ha fortsatt med å bare mast på noe, mast på noe? Dratt den med hvis Peter ikke hadde hatt lyst? Kunne kanskje ha lokket han med? Prøvde å lokke han med en eller annen belønning? Har vært borte i det? At noen sier, ja, hvis du blir med på gudstjenesten i dag, så skal vi gå på Mekkeren etterpå. Og kose oss med noe godt. Det er jo litt fristende. Men vi kan ikke fortsette sånn. Tenk når du blir 15 år, og så sier de, ja, hvis du blir med på gudstjenesten 4 ganger i halvåret her, så skal du få moped, liksom. Det er jo ikke sånn det funker. På et eller annet tidspunkt så ønsker de som drar deg med at du skal få lyst selv. Og en del får ikke lyst til å bli med i kirka videre etter at de blir dratt med. Men også er det også veldig mange som sier at de er så glad for at noen dro dem med. For da møtte de Jesus faktisk. Og det ble noe helt annet enn de skulle forestille seg. Jesus ble deres beste venn for resten av livet. Ja, siden du blir filmet så må jeg jo... Jeg ble en kristen da jeg var ca. 13 år gammel, på leir. Og i dag er jeg 73, og jeg må si at tryggheten ved å være kristen, det er det beste. Ja, jeg har trodd på Gud hele livet mitt, men jeg ble ikke en kristen før jeg var 19 år. Da tok jeg imot Jesus og ble frelst, som vi sier. Og det har brakt meg veldig mye velsignelse og glede, og jeg har bevart troen på Jesus, fordi han er en levende personlighet og bor inne i mitt hjerte. Jeg var 18 år da jeg bestemte meg for å følge Jesus. Da fikk jeg et helt nytt liv. Det ble en helt ny dimensjon. Nå er jeg 64 år gammel og har fulgt Jesus i mange år. Det har vært oppturer og nedturer, men Jesus, det står i Bibelen at Jesus er med oss alle dager. Og det betyr veldig mye for meg. Men hvis du er en kristen nå, eller at du har lyst til å bli det, også at du har lyst til å være det livet ut, hvordan kan det skje, tror du? Finnes det en hemmelighet? Finnes det en oppskrift på å ikke gå ut på dato? Ja, det er en hemmelighet, eller en oppskrift om du vil. For tro... Det drives nemlig ikke utenfra, det drives innenfra. Så det hjelper ikke å bli dratt med og dratt med av andre hele tiden, hele livet. På et eller annet tidspunkt så må du ville selv, så må du komme innenfra. Men er det sånn da at det å være kristen, det passer rett og slett ikke for alle? Det passer for de kjempekristne, men det er ikke alle som har det i seg. Nei, det stemmer ikke helt. Det er faktisk ingen lenger som har det i seg. De som ønsker å være en kristen og følge Jesus, de må få kraft til det utenfra. Og den kraften, den kan flytte inn her, sånn at det kommer innenfra. Forskjellen på å trekke en bil mot å fylle den med det drivstoff som den egentlig er konstruert for, er kjempestor. Man kan jo trekke en bil med en annen bil et stykke, men vi vet at det er jo ikke det som er poenget. Den er jo laget for at den skal gå av seg selv. Men den har det altså ikke i seg. Drivkraften må komme utenfra. Det er jo mange biler som er konstruert for strømkraft. Og de ser jo forskjellige ut. Noen er store, noen er små, men de har én ting felles. De må fylles opp med én drivkraft. Strøm. Nå må du ikke misforstå. Alle mennesker har en kropp som er konstruert for å drives av mat og drikke. Men vi mennesker er så mye mer enn kropp. Inni oss er det en hel verden. Vår ånd. Og vi mennesker... Vi fyller ånden vår med masse forskjellige ting som vi lar oss drive av. Alle er drevet av noe, men det er ikke dermed sagt at vi fyller oss med det som vi er konstruert for å drives av. Min påstand er at vi er skapt av Gud helt unike, og at vi ligner på ham, og at vi er konstruert for å drives av det samme som han. Nemlig hans ånd. Den hellige ånd som passer til alle mennesker, i alle aldre, til alle tider, folk med alle slags interesser. Den hellige ånd er i stand til å fylle alt i alle. Det er han vi trenger for hele livet, og som vi er helt avhengig av.
Nå begynner vi kanskje å forstå at det å tro på Jesus og det å følge Jesus ikke bare er en sånn raritet på siden av livet, en slags interesse jeg har, eller en hobby eller en klubb jeg med på. Det viktigere enn som så. Og så er det heller ikke likegyldig hva vi fyller oss med. Det viser seg at det er ganske mye vi kan fylle oss med som bare lager rusk i maskineriet. Derfor så tror jeg at de som trekker deg med til Jesus ofte er så ivrige. Fordi de vil ikke bare ha med deg i en klubb. At du skal mene det samme som dem, og like den samme musikken som dem, og gå i samme klærne som dem, være innenfor, liksom. Nei, de skjønner jo at dette er mye, mye større enn det. Det handler om å kjenne Gud. Å kjenne Jesus og bli fylt av den hellige ånd. Så de trekker deg med i håp om at du skal oppdage det. Så neste gang når du blir dratt med av noen i kirka, for eksempel, så spør dem om hvorfor de er så ivrige på at du skal være med. Og da kan det hende at du får en veldig sånn fin og personlig historie. Kanskje du har lyst til å høre min personlige historie om hvordan jeg ble fylt av den hellige ånd og møtte den hellige ånd. Og da var jeg 13 år, og så var jeg på Sørlandet, sånn som jeg er nå. Og så var jeg sammen med en del andre ungdommer. Vi sang i kor sammen. Så vi var på tur her nede på Sørlandet og skulle synge i et sånt teltmøte hvor det var masse folk. Og så etterpå så skulle vi ned til sjøen, ut med båt og på en holme og grille og kose oss. Og jeg var nyforelsket i kjæresten min. Så jeg gledet meg veldig til det. Og jeg var kjempeforelsket, så forelsket som en 13-åring kan være. Og så var vi på det møtet. Jeg husker ikke så mye av det, annet enn at vi sang. Og så når det gikk mot slutten, så kunne den som har lyst gå inn bak der de sto og sang, og så bli bedt for, eller bare være i bønn. Så måtte vi knele ned på noen sånne planker på gulvet der, og så med noen krakker der, og det gjorde jeg, og broren min var med, og vi knelte ned ved siden av hverandre. Og så skjedde det noe som jeg ikke var forberedt på. Plutselig mens jeg var der med øya lukka igjen, så jeg for meg Jesus på korset, og det hadde jeg sett før. Mange ganger hadde jeg sett bilder av det, i bøker og i kirka, men den her var helt annerledes. Plutselig så jeg Jesus på korset. Jeg tror det var den hellige ånden som viste meg det, for den hellige ånden elsker å peke på Jesus. Og så jeg for første gang at det gjaldt meg, at Jesus døde for meg. Ingen behøvde forklare noe for meg, og det er vanskelig for meg å forklare hvordan det var, for plutselig bare skjønte jeg det i løpet av et sekund. Og så slo det inn som en sånn bombe i hjertet mitt. Og jeg reagerte akkurat sånn som hvis man er på fotballkamp, og lagen heier på skårer. Da reiser man seg opp og jubler og roper. Sånn. Og det gjorde jeg. Jeg fikk sånn trøkk, og så reiste jeg meg opp og ropte alt jeg kunne. Men det var jo bare jeg som var på den fotballkampen der, av de som satt på den samlingen i det bønnemøtet der. Så de andre ble litt sjokka, broren min også. Men jeg klarte ikke å la være. Det var som en sånn... Og når vi skulle ned og ta den båten ut på sjøen etterpå, sånn, kjæresten min prøvde alt hun kunne for å få kontakt med meg. Det gikk ikke. Jeg kjente ikke bakken under meg når jeg gikk. Det var sterkere enn forelskelse, og da er det kraftige saker, altså. Sånn opplevde jeg første gangen å bli fylt av den hellige ånd. Senere har jeg også opplevd å bli fylt av den hellige ånd, men da opplevdes det litt på andre måter. Og det har vært så viktig for meg. For gjennom livet så går det opp og så går det ned, men noen ganger kjenner man på en måte at man har kontakt med Gud og troen sin. Andre ganger er det litt mer fjernt. Så det å ha en sånn opplevelse, eller noen sånne opplevelser i livet, det er så viktig å holde fast ved. Jo, han finnes, han er der, han bor inni meg. Ups. Nei, jeg har sjekket datoen her. Han har ikke gått på dato. Så nå er han frisk og fin. Og nå vet jo du hemmeligheten bak en tro som ikke går ut på dato, men som varer og varer. Og hvis du spør kristne om hva denne indre drivkraften egentlig har drevet dem til, så svarer de aller fleste at de har fått en sterk kjærlighet til Jesus. En som gjør at de ønsker å gjøre Jesus til konge, følge han, lyde han, være sammen med han. Og så svarer folk fem ting når de sier hva som holder denne kjærlighetsrelasjonen varm over tid. De sier, jeg må lese i Bibelen, eller høre undervisning fra Bibelen, jeg må treffe andre kristne, være sammen med andre kristne. Og selvfølgelig, jeg må være sammen med Gud. Jeg må be, være sammen med han. Og jeg må ha noen utfordringer, noen oppgaver som jeg kan gjøre for mennesker eller for Jesus. Og så må jeg få lov til å høre på kristen musikk. Alt dette sier folk. Og det her er jo ikke hjemmelekser og ting som kristne må gjøre. Men det er jo denne drivkraften som kommer innenfra. At den hellige ånd skaper lengsel etter de tingene her sånn. Men hvem er den hellige ånd da? Og hvor, ikke minst, er den hellige ånd? Og hva gjør den hellige ånd?
Jeg får ikke tid til å ta det nå, men vi skal ta det en annen gang. Bare ville du skulle vite at ikke du trenger å tenke at du skal være en kristen på egen hånd, at du skal få det til. Jeg klarer ikke det på egen hånd. Du klarer ikke det på egen hånd. Men vi har fått en hellig ånd som kan hjelpe oss å være kristen i dag, i morgen, om 10 år, om 100 år om så. Thank you.